Velkommen til denne talestyrte minibanken. For uttak, si uttak. Uttak. Uttak registrert. Hvor mye ønsker de å ta ut? 3000. I dag har vi et spesielt tilbud. Der du også kan donere penger til UNICEF. Ønsker de å donere penger, si ja. Nei. Ja, registrert. Nei, nei, nei. Det ikke registrert. Hvor mye ønsker de å donere? Du, jeg har liten tid. Kan du gi meg 3000? 3000 registrert. Ok. Takk for din gave. Nei, nå får du den. Velkommen til talestyrt minibank. Avbryt. Talekommando ikke gjenkjent. Men jeg avbryt. Talegjenkjenning ikke registrert. Hva er det dette for noe forbannet dritt, da? Hva er dette for noe forbannet dritt registrert? Vi oppnår ingenting ved å bare stå der. Er du oppgitt? Si oppgitt. Er du skuffet? Si skuffet. Skuffet og oppgitt. Skuffet og oppgitt. Registrert. Dersom du ønsker å donere penger til UNICEF, si UNICEF. Ikke noe. Ikke UNICEF. UNICEF registrert. Nei, faen. Pengegaven går i dag til 12 år gamle Hai Nok i Vietnam. Du kan nå se i kamera og sende en hilsen til Hai Nok. Hei, Hai Nok! Vær så god. Men jeg beklager, men det er pappas kort, så du kan ikke få det. I dag kan du også donere penger til UNICEF. Ønsker du å donere? Si ja. Nei! Ja! Nei, hallo! Nei! Ego it, ja du en ego it. På deg verden sitt, ja du en ego it. Hvor mye ønsker de å ta ut? 100. I dag kan du også donere penger til UNICEF sitt arbeide. Hvor mye ønsker de å donere? 100 kroner. Skal vi si 200? Ja. Vi takker for din pengegave. Nå vil du motta en velkomstpakke fra UNICEF. Du har donert. Du har donert. Du har donert. Du har donert.